Her er modellinngangen, hvor vi først kommer inn. Og så går vi videre til koreografien. Her er noe vi øver før showet begynner. Ser han som står der, han er en koreograf som egentlig guider oss gjennom hvordan visningen skal være. Om vi skal gå flere ganger, en og en, skal vi snu der, skal vi pause der, det forklarer han oss. Kjøre gjennom med litt musikk og sånn, bare for å gjøre det klart til visningen, for vi har ikke så veldig mye tid. Og så øver vi gjerne med skoene vi skal bruke, så det, du vet at det ikke blir krasj, som noen ja. blir. Vi har jo tilfelle fra tirsdagen der en trynet to ganger. Ja, det kanskje den beste. Skoene glipper, det jo ikke behagelig, eller at de for små. Eller for store. Eller for store, ja. Egentlig verst. De har sånn der spesielt papir sånn at det ikke blir glatt, sånn at det ikke sklir. Det er nesten litt gummiaktig. Så det hjelper deg å holde deg på beina. Så går vi backstage. Men først så må vi innom her og få modellpass. Sånn at vi kommer oss videre inn. Ja. Og da sier vi hva vi heter her, får et kort og en lenke, og så er vi i gang til sminke. Her har du make-up, og da det Max Factor som hovedsponsor. Vi er da de som står og sminker. Og her er det hair, hvor de gjør håret. Her er det jo alt mulig. Her er alt fra en helt enkel oppsetning med en ball, eller til litt mer crazy parrykker, store hårfrisyrer og ja, mye hårspray da. Halla! Som jobber på samme sted samtidig, så vi får beskjed om å henge et annet sted, det her inne. Så når vi ikke har noe å gjøre, så sitter vi bare her, og det blir veldig mye venting. I løpet av dagen. Her sitter vi. Så vi sitter her og venter til frisør eller sminkører kommer og roper oss opp, og sier hvilken visning vi skal gå for, og da går vi inn i sminka og ordner håret på i hit til visningen vi gjør. Glamorøst. Og spiser og leser slapper av. Dette er bak catwalken, ja. Nå er det usedvanlig stille her. Det pleier å være veldig mye kaos. Masse mennesker som løper rundt og skifter. Ja. Og så her borte så står man da i en rekke før showet, og alle make-up-artistene løper rundt og tar på deg siste finish, og touch-up. Det er litt sånn stressende. Det kan være litt stressende. Så som regel så går vi ut her, og da når vi har gått runden over, så går vi ut på den andre siden. Det er her alle klærne henger. Siste finpuss som designeren gjør på oss, det som regel her. Da ser man at øredobber er på plass. Armbånd eller accessories og sånn. Klærne må jo sitte bra. Så for de som ikke har hatt fitting før, så må de prøve på klærne her. Og nå. Ja. For eksempel som det. De har jo som regel masse forskjeller du kan prøve. Ja. Så hvis ikke noen av klærne passer, så blir du bare avbukket, og da kan du ikke gå visningen. Altså, du må gjøre klær klærne med litt steaming og rensing og sånn. Vil du ha liksom trykket på modellene litt sånn? Nei. Jeg tror vi må ut, fordi... Ja, da skal jeg sminkes til visning av is. Så husk å sminke meg. Thank you.
ferdig, og det, jeg varm, og det veldig deilig. Jeg håper det var bra, jeg vet ikke. Det var veldig hektisk bak, og mye der og da ble avgjort der og da, så jeg tror det var kjempebra. Nå vi heldigvis ferdig.